Han hadde løypestreng, han Gustav. Nå ja, det er mange som har det. Han var lat, han Gustav. Nå ja, det er det også mange som er. Han firer seg en gang ned på løypestrengen. Men det er det for plant i min skrokk ikke mange som har gjort før, han Gustav. Du skjønner, løypestrengen gikk like ovan av Torvemyra, og var belagt i lembrua at med fjøsen. Og på den strengen brukte han å fire ned torvesekken. Det skulle jo bare mankere at han skulle drege dem ned for bakken, over myra og gjennom riskjæren hvor det var fullt opp ut av kvesmebol. Jeg tror dere er helt galen. Så var det en dag han hadde sendt ned 18 torvesekker per ildgås, og så sto han og tørka svetten på trøyarmen, og spøtta lite grann snus for seg selv. Da var det akkurat liksom noen som kvesker han inn i hørorganet. Du Gustav, du er noe bra tullet hvis du tenker på å gå ned før i bakken. Du har jo både reip og kroka, og så kan du lage deg i settanordning og fyke ned etter løypestrengen som regnes til luftposten. Lat meg være, sa han Gustav. Jeg er en gammel mann. Nei, men Gustav, vær nok ikke toskatt. Du er nede lenge før hun Hilmara greier å lette kjelen ut av omsholdet. Lenge før hun greier å legge ringene på. Og så kan du sette resten av kvelden på vedkassen og gnikke den delen av kroppen som ryggraden er belagt i. Tja, sa han Gustav. Jeg vet ikke. Enn om jeg er for tung. Ingen vet før han har prøvd. Tja, jeg er nok ikke så forkorka enda at ikke jeg også kan prøve hvordan det kjennes å bli airborne, sa han Gustav. Jeg tror det skal bety noe så som å bli borne et stykke ovom denne moder jord. Så rigget han til og slo to kroker fast i løypestrengen og fikk gavelen inn i setteanordninga. Så satt han der. Høy, skrek han Gustav og sparka fra som mosedottan folk og sandspruten sto. Han letta like før at månen åt seg fram over åskanten. Det bar nedover som et skott, og han Gustav barka inn gjennom ungskogen som en pansergranat. Kvesta av løv sto som en koveling. Det gnestra ut av strengen, og flere ut av de beste grantrærne ble renska helt ned til rota. Så frøste han ut på hi sida, fullpakka ut av barnålet, så han var mest som et piggsvin å sjå på. Da først fikk han tid til å skrike, og han la i vei med et målføre, så stukt at du kunne forlate med å stengt blod med det. Da var det at hun Hilmara kom rennende ut der nede, for hun hørte jo aloen, kan du skjønne. Men hun kvittna tilleggs av papper da hun fikk se det der ufrøsje som kom hujende ned gjennom Torvemyrskaret med blåe varmelågen etter seg. Hun var livsikker på at det var en vest person som egentlig ikke har hjemstandsrett mellom levende mennesker. Da skrek hun Hilmara, og alle fire gluntvargene kom rennende. Han Kåre drog noe med seg hagla for sikkerhets skyld. Men gluntvargene var snart hengt i, og stilte seg opp att med løypestrengen, alle som en. Overtroisk var de ikke. Og når det gjaldt tullstykket, så kunne det knapt være noen andre enn deres kjødelige fader som var fast i løypestrengen. Så kom han. Første glunten slo kloa i han. Så andre. Og så tre. Men alle sto bare att med en nevelørve. Det var kuns en unntakels med han Lich Gustav, som er oppkalt etter faren. Han fikk hele bukselåret. Men så har han jo alltid hatt slik i vinnerløkka. Like før han gikk inn for landing, da hoppet han Gustav, og ble slengt hovedstumpa inn gjennom de åpne lemdøren, og borte var han. Hun Hilmara gret, for hun tenkte på rivtinnene og slåmaskinen, og gluntene tok av seg huven. Han Kåre ruska og renska litt opp i målføret, og så sa han, man går i fare hvor man går. I mellertid fikk de høre at det puska inn i høyet. De helt pusten, alle som en. Da sto han Gustav i dørholdet, blodet og forreven. Men han var i alle fall iført den skinndressen han hadde den tid han kom til verden. Han var nøken.